fuego! Ikke sett beina nedi da! Ja, men den feil! Ja! Skal jeg komme ned til deg? Vent da! Nå holder jeg sykkelen, jeg. Og går du opp! Hold it, touch up!
Det var jo virkelig ikke meningen å sperre for deg, altså. Nei, det går. Har dere fått ny bil? Nei.
Atle sin. Atle sin, ja. Den droppet meg nesten enduroen. Enduroen, nei? Ja, den er jo fin, den. Det er bare vann. Vann og pi. Det er fordi du er så kort i beina.